Black Free. Velkommen tilbake. Jeg skal fort gå inn og vise teamet nå. Jeg tok ikke Charizard og la inn egentlig Golurk. Jeg tror ikke de kommer til å gå to leveler opp av å slåss mot Eternatus. Så jeg satser på at jeg kan bruke både Weezing og Golurk. Er det Golurk, ja? Og så har jeg med denne søtsaken, det høres rart ut, Togetic, som har dårlige moves, men den er med fortsatt. Og så bare sånn for sikkerhets skyld, så tar vi og så slenger på en Shiny Stone, sånn at den har større sjanse til å overleve. Jeg er veldig usikker på den kampen her. Jeg tror liksom at jeg husker den ikke sånn så veldig vanskelig. Men Togekiss er kul. Men man vet jo aldri. Jeg håper jo ingen av dør nå. Air Slash, ja det er noe da, i hvert fall. Skal vi se. Ja, sånn som den har. Den er litt sånn support nesten. Jeg tar vekk Last Resort. Jeg hadde ikke trengt betonpass heller, for den har ikke noe betonpass, men ja. Nå er det gjort. Så igjen da, det er sånn, jeg er liksom ganske sikker på at jeg uansett klarer det, men hvis jeg liksom flere Pokémon dør, så er det trist og demotiverende å begynne å trene opp før liksom Leon da. Og hvis jeg noen dør som er viktig, kanskje jeg ikke klarer Leon. You came to help me in spite of danger. Thanks Hop and you Zach. You two have really grown tremendously. But no need for you kids to worry. It seems like the power of Eternatus was keeping my team from Dynamaxing, but we had a champion time all the same. Charizard and the rest of my champion team members have really worn Eternatus down. Now, if I can simply catch it in a Pokeball, we should be able to get this madness under control. Then everything will be back to normal. So watch this, it's going to be a real champion catch. Ja, får vi se, vise oss da, Leon. Kom igjen. Null stress. Ja, inn der. Yay, Leon! Bra! Oi. En. Å nei! Bare en til og med. Den knakk. Dette var ikke det du hadde sett for deg, Leon. Trodde du det var så enkelt? Ja, stallebor først. Ja, den har ikke levitate. Jeg bruker Urkuk. Crosspoison funker ikke. Eid. Jeg tror den er den ikke poison. Åhåhåhå! Og så bruker den det igjen. Det funker jo ikke på meg. Ikke over all forventning. That's how you do it, Leon. Det er litt antiklimatisk også. Eller, jeg vet at jeg ikke er ferdig, men nå klikker det. Hvis det her hadde vært vanskelig, så hadde det vært så sykt sånn der anime moment. Det er ganske fett, faktisk. Det
Den ser jo utrolig stygg ut nå. Men det er, ja, det er sånn det, det på en måte, det ligner ikke på Pokémon. Det er noe, eller det ligner ikke på en Pokémon heller. Det er noe helt annet. Ja, det som er ganske fett med det da. Nå er det en Max Raid Battle, vet du. Funker fortsatt Earthquake? It's huge! Ja. Jeg prøver Earthquake, jeg. Nei, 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 nå treffer jeg jo hopp også, selvfølgelig. Nei. We can't use any moves. Ja, kom igjen, bruk skjoldet og... Vi får ikke gjort noe. Og så er det... I got it! Nå vet du. Nå skjer det. Hå! Kom inn her. Er de nede i vannet? Eller på, åja, de er på de steinene der. Er de steinene, kanskje? Fett. Kom og redd oss. Seiken og Samasenta. Sashin. Sashin. Jeg vet ikke hvordan jeg sier det heller. Dessert! Yes! Dette er det feteste i hele spillet. Det er et sinnssykt fett soundtrack, det. Woo! Kom igjen! Ah, der er de! Kom igjen! Er det noe sånn her skulle skjedd i animen, vet du? Jeg husker ikke helt hvordan de hadde gjort det her i animen en gang, men... Den fikk defense. Hva fikk Seiken? Var det attack? Jeg så ikke det. Ok, nå! Nei, da treffer jeg alle. Jeg skal ikke ta det. Men hva er det den er igjen? Den burde jeg jo sjekke. Er den steel og... Dragon? Ja, bra! Og nå har vi setter de opp masse smarte greier for oss, vet du. Max Flare? Ok! Ok, son! Ok, son! Det skal da så lite, ja. Nå ble jeg plutselig... veldig lite... høy i hatten igjen. Men å bruke Max Flare på meg, det var... det er jo selvfølgelig... illeangrep, ja. Da må jeg bytte til noen som tåler det bedre. Togekiss tåler jo i hvert fall... den tåler en del, og den er ikke svak mot ild. Kom igjen! Det! Der er du, vet du. Der skader du litt. Behemoth og Bash! Behemoth og Bash! Kom igjen! Skad masse! Skad masse! Ja! Det er de som må skade nå, vet du. Jeg har ikke noe å komme med. Jeg må bare... tåle, holdt jeg på å si, angrepene. Men nå angrepene ikke meg, da. Så det var jo bra for meg.
Åh, det var urutt. Det sånn, nå burde jeg liksom ha... Kan jeg ta Wish på... Er det... Jeg holder meg i livet med Wish, er ikke det bedre, kanskje? Er ikke det en sånn Wish'en? Kommer ikke den liksom senere, sånn at hvis jeg liksom tar det nå og blir ikke skadet, så blir jeg healet senere? Det står jo sikkert i beskrivelsen av movie, så det kunne jeg jo bare sjekke. Nå ser det jo ut som jeg klarer det, sånn hvis jeg sliter... Hvis jeg blir skadet liksom, nå kan jeg bare bytte rundt, og så klarer jeg det til slutt uten at noen dør. Det er jo liksom Seiken og Samasenta som tar seg av... tar seg av det. Det er Dragon Move, og det, hvis den hadde brukt det på meg... Ja, for jeg er jo fairy, ikke sant? Så det funker jo ikke engang. Nå brukte jeg Wish, men... Ja, jeg tror det kommer senere. Nå er jo... nå har vi jo den uansett, da. Før... holdt jeg på å si før dere spør. Jeg tenkte å fange den her, men jeg skal ikke bytte den vekk, fordi jeg har den jo fortsatt, liksom, bare... Da kan jeg heller bytte den i en trade hvis noen vil bytte mot noe sjeldent på internett, holdt jeg på å si, eller ellers. Er den nede nå? Eller? Det er ikke enda en fase, er det det? Ja, jeg skal fange den. Og jeg vet at jeg kan fange den i bare en vanlig pokeball. At den blir fanget uansett nå. Nei, men jeg klarte det da. Jeg på en måte husket det som at det ikke var noe vanskelig, og det var det jo ikke noe heller. Men den der Max Flare'en, den kom litt ut av det blå. Crazy det der også. En, to, tre, og pa-chow! Ah, nydelig! Var det de, hvor hopper de nå? Inn i solen? Det ser litt ut som sånn at jeg har rundet spillet nå. Hva skjer nå? Jeg husker faktisk ikke helt. Ja, da er jeg tilbake i Winden. Vi har reddet verden fra Eternatus. 3 dager senere, ja. Skal vi se. Jeg er på hotellet. Hotellet? So, Chairman Rose turned himself in then. Never thought I'd live to see the day. He awoke Eternatus and nearly caused a catastrophe for the entire region. You reap what you sow, I say. Godt sagt. Veldig godt sagt. I hope. I don't know about you, but I slept like the dead. I 3 dager. Hva? I en faktisk koma? Everyone's still talking about what happened, but at last, things are back to normal now. We really did defeat Eternatus together with Samasenta and Seiken. And still, Lise, well, who's being Lee, insisting on having a championship map with you today. It's a bit much, isn't it? Nei, det hadde vært veldig... Jeg hadde blitt veldig sint hvis jeg ikke fikk den sjansen, altså. You sure you're up for it? He's not even too... I'm not even too sure about him. He was out cold and hurt pretty badly. Himself during all this mess. Kanskje han har vært i en faktisk koma, da. I do understand how he feels, though. It feels like I've been waiting forever... to get to see you and him face off in a serious match. So come on,
The match will be at Wyndham Stadium. Where else? Nei, det er sant. Where else? Ah, shit, altså. Nå er det liksom... At last, the final match. Challenge suck. Ja. Jeg er klar. Eller, det vil si, jeg ikke helt klar. Jeg må finne ut av... Jeg må finne ut av hvilket team jeg skal ha. Og så må jeg trene de opp til level cap. Og så må jeg... Ja, jeg må finne ut av litt moves og sånne ting. Og så... ja. Så er det... finale neste gang da. Jeg er faktisk litt usikker på om jeg har det i meg å klare det. Men jeg føler jeg kan klare det, men det kan også hende at jeg bare blir sånn gruset. Jeg husker første gang jeg spilte det spillet her, og jeg klarte det da også, men jeg synes det var vanskelig. Jeg mistet i hvert fall Pokémon, og da føler jeg at da var jeg jo sikkert over den levelen som Leon er også. Så nei, jeg må samle troppene litt og se hva jeg hva det siste teamet blir, og så forhåpentligvis da, så klarer jeg det i neste episode. Det blir uansett siste, om jeg klarer det eller ikke, så blir det uansett siste episode. Jeg er Zach Freeze, og vi ses til Sword Surprise Lock finale neste gang. Ha det bra!